En av mine favorittbøker Douglas Adams' Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Det en science fiction-bok, og i Douglas Adams sin verden så møter du en liten skapel som heter Babelfish. Babelfish, det en liten gul fisk som du putter inn i øret, og gjennom denne fisken, den spiser hjernebølgene dine og oversetter da fra et språk du ikke kan til et språk du kan. Og denne science fiction-romanen, den har nå blitt virkelighet. Og den møter du i appen som heter Translate fra Microsoft. Den gratis å laste ned til Windows 10 i storen til Microsoft. Nå tenkte jeg at jeg skulle vise deg hvordan den fungerer. Den har jeg nå installert på min datamaskin. Den har en del forskjellige funksjoner. Jeg kan for eksempel skrive «Hei, hvordan det med deg?» Og så kommer den på spansk her nede, og jeg kan for eksempel få lest opp. Jeg kan også gå inn på «Voice» her og snakke inn en beskjed. Hvis jeg trykker på «Press me», «Jeg vil gjerne ha en øl!» Og da ser vi her nede at jeg ikke så god på spansk, men forhåpentligvis. «Me gustaría una cerveza.» Jeg vet hvertfall at cervezas spansk. Og det langt fra bare norsk og spansk som å finne inni her. Her finnes det masse forskjellige språk som du kan velge mellom. Det som jeg synes spesielt interessant, det det som heter Conversations. Dessverre så ikke Conversations tilgjengelig på alle språk ennå. Du ser på skjermen her nå til høyre, det de språka som du kan snakke inn i. Men det utrolig mange språk som du faktisk kan høre sluttresultatet i. Jeg skjønner at du ikke skjønner hva jeg snakker om ennå, men du vil se det om et lite øyeblikk. Nå skal jeg starte en konversasjon. Bare for ordens skyld, når du skal være deltaker i den konversasjonen, så kan du gå inn her og skrive inn koden til samtalen. Men nå trykker jeg på Start Conversation i appen. Samtidig så skal jeg gjøre oss klare for å også kunne gå inn fra en hvem som helst webside hvis du ikke har appen tilgjengelig. Trykker jeg på Start Conversation. Da skriver jeg inn navnet mitt. Og så velger jeg engelsk som språk, og så trykker jeg på Enter. Det som skjer da får du opp en QR-kode, som du kan bilde av med en mobiltelefon for eksempel. Og så kan du også skrive inn denne koden her, CPXZW, som unik for hver enkelt session, så den forandrer seg jo hele tiden. Men hvis jeg nå går inn i en vanlig nettleser, så kan jeg nå skrive inn dette her, da skriver jeg CPXZW, og så trykker jeg på Enter, og det skjermbildet til høyre, det da altså en test som dere vil se hvordan dette skal se ut her, og da kaller jeg meg Nord her, og så velger jeg at mitt språk, det skal være norsk. Her ser dere alle de språka vi kan velge mellom i forhold til det skal oversettes til. Og nå trykker jeg på Enter, og i vinduet til venstre skal dere da forhåpentligvis snart se at Nord har ankommet denne konversasjonen. Og det ser vi nå på skjermen at det har faktisk skjedd. Da går jeg ned på bunnen her, og så trykker jeg på Conversation Settings. Da får jeg en del valg som jeg kan velge på, og da trykker jeg Show Original Text. Den kan være grei å ha på. Da ser du originalteksten på originalspråket. Og så kan jeg slippe til andre med å skrive inn beskjeder som blir oversatt. Men nå skal jeg også gå til Presenter Mode. Hvis jeg ikke vil bruke Presenter Mode, så kan jeg trykke inn og holde inne knappen her nede. Hello and welcome. Og når jeg slipper opp den, så ser du Hello
Og så tok hun bokstaven M, og velkomstene var altså ikke helt perfekt. Men se borte til høyre, så har den da oversatt til norsk. Kanskje litt imponerende, selv om den ikke var helt perfekt, men la oss gå over i presenter mode. Tenk deg nå at du har et klasserom med fremmedspråkelever som ikke nødvendigvis skjønner språket som blir snakket i utgangspunktet. Og da kan du oversette samtalen, hel forelesning faktisk, over til et annet språk. La oss titte på hvordan dette fungerer i presenter mode. Hello everybody and welcome to this session when I am going to speak in English. And in the right window, you will see what I'm saying translated into your native language. Hopefully, this will work well. I cross my fingers and hope. Og der går jeg ut av presenter mode. Og som dere ser til høyre, så ble denne samtalen oversatt i real time til det språket jeg valgte. Så hvis du da ikke kunne engelsk, så kan du da få oversett dette her på direkten til norsk. Og i hvert fall så synes jeg at dette ganske imponerende. Dessverre så finnes dessverre ikke den teknologien her på norsk ennå, at vi kan snakke norsk. Men vi håper jo at det kommer i fremtiden. Men Norge et lite land, så det spørs hvor mye penger det for Microsoft å lage dette her på norsk. Men vi har hørt fra Microsoft at de har intensjoner med å komme med dette i fremtiden. Så da får tiden vise. Til slutt så vil jeg vise deg en annen spennende ting. Når jeg trykker på liv i selve appen, så får jeg et spørsmål om jeg vil lage transkribering av hele samtalen. Det jo ganske imponerende. Så hvis du har blinde eller svaksynte som vil ha dette opplest i etterkant, så har du også muligheten til å få det. Appen gratis og heter Microsoft Translate.